Russland virker mer ustabilt enn de fleste trodde. Bra for Ukraina, kanskje ikke så bra for Norge. Hva gjør Norge da? Utenriksminister Anniken Huitfeldt, det du hørte her var folk i den russiske byen Rostov som i helgen jublet for leiesoldatgruppa Wagner sine styrker som rullet inn i byen. Ga det deg noe perspektiv altså på kontrollen som Putin-regimet har når du hørte og så de bildene? Først vil jeg protestere på det du sa innledningsvis, at dette er bra for Ukraina. Det skal vi ikke overvurdere. Vi må fortsatt støtte Ukraina og gjøre det enda mer. For dette er jo en konkurranse mellom Wagner-gruppen da på den ene siden, som mener at forsvarsledelsen ikke har håndtert denne situasjonen godt nok. Så det er nærmest en intern konkurranse om å være mest mulig aggressiv i Ukraina. Så dette viser jo da noe vi har advart mot over lengre tid. At fordi at krigen går så dårlig for Russland, så blir det interne spenninger. Tidligere har det vært synlig i eliten, men nå er jo dette synlig for hele det russiske folk. Og det vil jo selvfølgelig få konsekvenser. Uansett om man er uenig om hva som kan være bra for Ukraina eller ikke, så nevner du her Wagner-gruppa og den ganske absurde situasjonen til synlatende som utspilte seg i Russland i helgen. Vet dere noe mer nå om hvor avklart den situasjonen er? Den er jo uavklart situasjonen sånn som det er nå. Ingen har jo sett Prigozjin. Ingen vet hva denne avtalen som Belarus har forhandlet fram egentlig innebærer. Og hvordan Wagner-gruppen kommer til å forholde seg til russiske myndigheter i fremtiden, både i Ukraina, men Wagner-gruppen er jo til stede i veldig mange andre deler av verden også. Og deres legitimitet har jo vært basert på at de har et godt forhold til Putin. Og nå er jo deres leder da erklært som forræder. Slik at situasjonen er veldig uavklart, ja. Og så ser vi denne situasjonen, så rykker Kina ut og erklærer støtte til Russland. Er det oppskriftsmessig, eller hva legger dere i det? Det er veldig forutsigbart. For det som er Kinas interesse i denne sammenheng, og grunnen til at de har hatt et nært forhold til Putin, er jo at de er først og fremst opptatt av stabilitet i sitt nabolag. Og et væpnet opprør internt i Russland er jo absolutt ikke i deres interesse. Men dette er noe vi har sagt over lengre tid, at krigen gjør jo Russland mindre stabilt, mer uforutsigbart. Vi har en farlig nabo, og nå har det vært tydelig over lang tid at det har vært mye kritikk i eliten, men nå er det tydelig for hele det russiske folk. Og så må vi litt tilbake til det lydklippet jeg spilte av i starten, hvor vi hørte folk i Rostov juble for Wagner-gruppa. Og du hadde en periode, flere timer, hvor moskovitter fikk høre om en kolonne som rullet mot dem. Folk som i stor grad, tror man, har vært forskånet og levd ganske isolert fra krigshandlingene. Hvordan tror du det påvirker tilliten til Putin-regimet og hans evne til å holde kontroll når du har så store grupper som får kjenne på den frykten? Putins autoritet er jo i stor grad bygd på at han er en sterk leder som kan levere ro og orden i dette store landet, og som vil gjenerobre da Russland sine stormaktsambisjoner. Det er jo dette som nå er svekket. Så Putin er jo en svekket leder slik vi ser det nå. Ine Eriksen Søreide, leder av utenriks- og forsvarskomiteen på Stortinget fra Høyre. Er det et syn du deler, at vi ser en svekket Putin nå? Ja, jeg tror vi må kunne si det. Det er klart, det er fortsatt tidlig. Det er egentlig bare 2 døgn siden dette skjedde, og vi har ikke alle svar på hva som kommer til å utspille seg fremover. Men det er helt åpenbart at det at en kolonne med Prigozjin og mange av hans soldater får komme så langt mot Moskva uten at det stoppes, det er selvfølgelig både litt overraskende, men også et tegn på at Putin ikke har den kontrollen han har hatt til nå. Og det er også et tegn på at det som har vært en uro i elitene over tid, også nå begynner å spre seg. Påvirker det ditt syn på altså Putins kontroll, at du tror det er et regime som kan begynne å vakle? Jeg tror vi skal være veldig forsiktige med å spå Putins fall, rett og slett fordi hvis det skjer, så tror jeg det kommer til å skje både brått og ganske overraskende, og det kan være utløst av faktorer vi ikke kjenner i dag.
Man skal jo heller ikke utelukke at det som nå skjer på kort sikt også kan gjøre at Putin gjør endringer, for eksempel i den militære ledelsen, som i hvert fall utad skal virke som handlekraftig, men som kanskje ikke er det innad. Men jeg tror nok også vi må være forberedt på det som vi jo har sagt over lang tid, nemlig at vi står overfor et farligere og mer uforutsigbart Russland. Det har konsekvenser for krigføringen i Ukraina, det har konsekvenser for oss i Norge, det har konsekvenser for NATO, og vi må ta inn over oss at den situasjonen vi nå står i, også kommer til å bli langvarig. Jeg mener jo at dette forholdet til Russland ble varig endret allerede ved anneksjonen av Krim i 2014, og jeg tror at vi nå står overfor en situasjon som også har en klar stormaktsdimensjon, som utenriksministeren også er inne på, med Kina, der Kina ikke har noen stor interesse av at Russland skal hverken vakle eller falle, eller at Putin skal gjøre det. Men en av konsekvensene av at det nå er en så klar ubalanse i maktforholdet mellom Russland og Kina, er jo også at Kina kan ta en større plass i Arktis, som har stor betydning for oss. Vi skal komme mer tilbake til hva dette betyr for Norge, men først Guri Melby, venstreleder og nestleder i utenriks- og forsvarskomiteen. Tror du Russlands militære styrke i krigen i Ukraina er vesentlig svekka med dette? Det er klart at Wagner-gruppa og de soldatene der har jo vært en viktig bidragsyter i krigen i Ukraina. De har vært viktige for Putin. Og det er klart, nå er det veldig usikkert hva slags rolle de vil få, både i Ukraina og i andre konflikter. Og det er klart, det går jo i retning av at de er svekka. Og så tenker jeg jo, den største svekkelsen her ligger jo i det som da åpenbart er et svært dårlig samarbeid og en mistillit mellom da Wagner-gruppa og den øvrige forsvarsledelsen i Russland. Og det er jo kanskje det vi har sett resultatene av på slagmarken nå. Det at Russland har fått mindre framgang enn det kanskje mange skulle ha trodd ut ifra de styrkene som de har, er jo et tegn på at de er dårlig organisert, og at de ikke greier å få det ut av de styrkene de har, som man kanskje skulle tro at de får. Men jeg har også lyst til å si litt, jeg så var en fra vårt ukrainske søsterparti i går som skrev at vi måtte minne om at både Putin, men også Wagner-gruppa, er våre fiender. Det er ikke sånn at vi ønsker at en av dem skal lykkes over det med andre. Men det er klart, dersom begge to er svekka, så gir jo det i hvert fall en ny situasjon. Det gir en endring. Men jeg må jo bare støtte det som både utenriksministeren og Ine Eriksen Søreide har sagt. Altså når en regional stormakt som Russland med verdens største atomvåpenlager vakler, så betyr det noen ting for alle land i verden, og det betyr uten tvil mye for Norge. Og da begynner vi å ta det ordentlig hjem. Og der mener du at vi må tenke på å akselerere den opptrappingen i forsvaret som allerede er planlagt, Melby? Ja, vi har jo nå siden 24. februar i fjor levd i en form for unntakstilstand med en stor krig i Europa. Dette er jo en veldig tydelig påminner på at forholdet til Russland er varig endret. Det er ingen grunn til å tro at det finnes noen vei tilbake til en slags normal i en sånn overskuelig fremtid. Og det må også bety noen ting for vår skalering av eget forsvar og for vår egen beredskap. Og jeg etterlyser jo et høyere tempo og en tydeligere konkretisering av den satsingen som vi vet at det er nødt til å skje. Vi fikk en svært alvorlig rapport fra Forsvarskommisjonen for relativt kort tid siden. Jeg er litt bekymret for at vi nå skal bruke veldig lang tid på alle prosesser som vi vanligvis gjør i Stortinget, og at det tar veldig lang tid før vi får vedtak som gjør at vi kan gjøre faktisk styrking av egen forsvar. Vi mener at allerede nå i revidert så hadde det vært rom for å sette av betydelige midler til satsing på blant annet utdanning, som vil gjøre at vi kan få til en opptrapping over tid. Huitfeldt, sier du om kravet fra Venstre om å akselerere opptrappinga i forsvaret? Det er jeg enig i, og det er jo derfor den langtidsplanen som den regjeringen som du var en del av ikke var bra nok. Og det er jo derfor vi også måtte trappe opp både på etterretningssiden og spesielt når det gjelder personell. For det er jo det som er den viktigste ressursen i forsvaret. Så vi mener jo at det ikke var bra nok det den forrige regjeringen la opp til, og derfor så må vi gjøre mer, ja. Men det som etterlyses nå er jo en opptrapping også i kroner og øre i forhold til det dere har lagt på bordet nå. Er det noe dere kommer til å se på?
Ja, og det er jo derfor vi nå jobber med forsvarsbudsjettet nå til høsten, og skal søke Stortingets støtte til det. For det den forrige regjeringen la opp til, det var rett og slett veldig lite realistisk. Det lå inne forslag der om effektivisering som ikke viste seg å bli materialisert. Og allerede da langtidsplanen ble lagt frem, så måtte vi styrke da når det gjaldt personer. Men det er ikke en ekstraordinær, altså en enda mer spesiell situasjon nå, ja. Når du peker bakover. Altså, hva gjør vi nå? Ja, det er jo blant annet da å styrke tilstedeværelsen i nord. Og det handler om også å styrke etterretningen, men hva som kommer i forsvarsbudsjettet til høsten, det må jeg nesten komme tilbake til. Men jeg er jo enig i den kritikken at det som har blitt lagt frem de siste årene, det er ikke bra nok. Så er det. Ja, vi kan helt sikkert diskutere de foregående årene. Vi hadde altså en betydelig budsjettøkning i alle våre forsvarsbudsjetter, og det var en budsjettnedgang sist Anniken Huitfeldt satt i regjering. Men la nå det ligge, fordi det viktige nå er jo hva vi gjør fremover. Og jeg er veldig enig med det Guri Melby sier, at vi er nødt til å både få til en tydelig satsing, men også på de riktige tingene som vi kan fase inn og som vil gi bedre forsvarsevne. Høyre har lenge bedt regjeringen om å komme til Stortinget før de legger frem langtidsplanen for å få til et bredt og godt forlik, på samme måte som vi gjorde med Nansen-programmet, som jeg synes fungerte veldig godt. Og så vil jeg si at noe av det tror mange akkurat nå stiller seg litt blinde på, det er at Russland lider store tap på bakken i Ukraina. Det er store hæravdelinger som nesten er utslettet, det er mye personell, veldig mange tusen soldater som er drept, og mye materiell. Det de da glemmer er for det første at Russland kommer til å være, som jeg nevnte i sted, mer farlige og mer uforutsigbare, og at det som har kanskje størst strategisk betydning både for oss og for NATO, nemlig luftstyrkene, sjøstyrkene og de kjernefysiske styrkene til Russland, de er nesten uberørt av krigen. De har sine hovedbaser og operasjonsområder like utenfor våre studier, og er det vi må tenke på når vi skal dimensjonere vårt forsvar. Men det er ganske voldsomme trusselbildet du skisserer her. Hvordan vil du endre norsk Russland-politikk vesentlig da? Ja, jeg mener jo at vi er nødt til å ta inn over oss at vi kommer ikke tilbake til en normalitet og et samarbeid med Russland i overskuelig fremtid. Og det betyr også at vi må ha en ordentlig gjennomgang av Russlandspolitikken vår. Vi har noen områder hvor det er naturlig at vi samarbeider fordi Russland er en nabo. Og det gjelder jo for eksempel kystvakt, grensevakt, søk og redning og fiskerisamarbeid. Men å se for seg at man skulle ta nå nye politiske initiativer til samarbeid på måter som har blitt gjort tidligere, det anser jeg som helt urealistisk, og jeg mener at vi må være mye mer årvåkne overfor det Russland nå driver med også i våre nærområder. For eksempel at regjeringen til stadighet nå gir nye tillatelser til såkalte forskningstokt, som jeg mener det ikke er grunnlag for å gjøre, fordi det er en alt for stor risiko for at disse såkalte forskningstoktene er noe helt annet. For eksempel kartlegging av vår kritiske infrastruktur og forberedelser til mulig sabotasje. Huitfeldt, altså krav om å endre veldig på Russland-politikken, altså er det, vil du advare også mot å skyve Russland ut i kulla med tanke på fremtiden, eller er det noe du deler at vi må nå snu kraftig om i forhold til Russland som en vennlig nabo på sikt? Vi har jo en helt annen Russland-politikk enn tidligere. Det er jo ikke politisk kontakt, og det er jo redusert et minimum. Men jeg er jo enig i det inne Eriksen Søreide sier om behov for breie løsninger i Stortinget når det gjelder forsvarspolitikken. Jeg var jo med på å gjøre avtaler med henne da hun var forsvarsminister for å styrke forsvaret, og bidro også til økt personell i forsvaret den siste langtidsplanen. Så jeg er overordnet enig at det er en fordel for et lite land som Norge, men det er utrolig viktig at også Russland ser på oss som en forutsigbar nabo. De er veldig uforutsigbare. Men at vi nå gjør ting som bidrar til styrke avskrekking, det er vi nødt til. Men vi må også ta forholdsregler slik at de vet hvor de har oss, og vi opptrer som før. Og derfor er det veldig grunnleggende for meg at vi følger havrettens regler, og også på dette området oppfører oss som en ansvarlig nabo. Melby, er det ikke viktig å ikke, holdt på å si, erte russerne for mye nå? Jo, det er det jo heller ingen som har tatt ordet for, men vi må ta ansvar for vår egen sikkerhet, og når vi ser at ustabiliteten i Russland øker, når de blir mer uforutsigbare, så får det konsekvenser for vår egen beredskap. Og jeg må si at jeg blir litt bekymret når utenriksministeren bruker taletiden sin på å skylde på hva forrige regjering gjorde. Nå er det snart 1,5 år siden krigen i Ukraina brøt ut. Vi har hatt mange muligheter for å styrke eget forsvar, styrke egen beredskap. Heldigvis har det blitt gjort noen grep fra regjeringen som blant annet har
bidratt til at vi har økt produksjonen av ammunisjon. Det er kjempeviktig, men vi bør se på grep som kan gjøres, og det er ganske åpenbart at det er fullt mulig å få et flertall i Stortinget for å gjøre ting på kort sikt. Siste ordet, Guri Melby. Takk også til Anniken Huitfeldt og Ine Eriksen Søreide. Jeg heter Trond Lydersen.